Okay, back to game. De som gravde etter gull i ørkenen. Det var vel ikke så mye i ørkenen. Du var mer ute i Alaska, ute i snøen. Ja, det var ikke i ørkenen de gravde etter gull. Tvert om, de gravde etter gull i sånne små bekker, og der satt de med våte sokker hele dagen og forsøkte å rasle små stein fram og tilbake i et brett. Og når de hadde gjort det en stund, så kom det fram noen små gylne biter, og det var to stykker. Det var litt mye, det. Skal vi se. Der sprengte de hverandre, ja. Ok. Det var jo for så vidt fint gjort. De kom litt overraskende på meg. Jeg kunne ha skutt på de alt slags, men de var så tett opp til. Her. Ikke spåna der. Ja, er det zombier også her? Ja, det er det nok. Der var det en. Han forget. Kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake. Sånn. Der kom han tilbake. Vi gikk ned, og så gikk vi opp igjen, men så kom vi ned. Og her kommer vi allerede å finne opp igjen. Jo, det gjør vi nok, men det er ikke noe gull her. Fram med steinene. Sånn. Jeg er allerede for mye med meg. Sånn. Og fakler og ingen gull. Det er heller antagelig å hula. Ja. Her kommer jeg jo i hvert fall ikke til å finne veien ut. Og hula, men ikke gull. Ja vel. Dette var da et typisk ørkenhule. Det vil si at der var det ingenting å hente. Og da må vi gå tilbake igjen samme veien der hvor de ukoselige små creeperne smelte hverandre i vær, og det var helt ned ved vannet. Det gidder vi ikke grave. Vi må finne en annen hule, rett og slett. Denne hule har vi sett på, og så er det da sånn at hvis det er først og fremst i Alaska det finnes gull, i små bekker der hvor snøen er, så er vi på helt feil plass. Og hvis vi har tenkt at vi skulle lete etter en cave, så er vi tydeligvis også på helt feil plass. For her er det så fritt for huller i jorda at det var nesten litt pinlig. Det kan godt tenkes at det blir ikke noen raviner i. Vi må sette fra sånn. Sånn må vi sette fra oss. Det blir ikke noen raviner i ørken. Av en eller annen grunn. Og det er selvfølgelig fordi at sanden raser ned. Eller så er det fordi at her, der borte er det nedgangen ned. Så det skal vi holde klart for oss. Og der går rett og slett månen opp. Og det betyr at det er blitt natt i verden. Sånn. Vi sover. Og så må vi se. Og så må vi ha en slags strategi på hvor vi skal finne en cave henne. Ok, men ok. Den tror jeg ikke har sagt før. Sånn, der hadde vi brukt opp eplene. Da er det bare 31 brød igjen her.
Det kan bli en sulten tur. Her gjelder om ikke å løpe og bruke opp alle kreftene på springing. Hvis jeg går bortover her og setter opp fakler hele veien, fordi at nå har vi massevis av kull, så kan det være at vi kommer til en slette. Og på den sletten kan det være en ravine. På den andre siden, det kan også godt tenkes at det ikke er. Vi må se. Av gårde med seg. Der borte da. Det er bare sandfjell. Og erfaringsmessig i denne her prærien, eller savannen heter det, fordi det er Afrika-ting. På savannen har det ikke heller pleid å være noen storartet caves. Men vi skal nå svømme over og se. What's that? That's nothing. Skal vi se. Opp med seg i været og bort. Her er mye sauer. De kunne vi hatt bruk for ullen til hvis vi hadde hatt med oss en saks. Saks kan vi lage, men gidder vi det? Nei. Vi skal gå ned og finne gull. Og det verste er at det kan jo tenkes at vi finner litt gull. Men det er slett ikke sikkert at vi finner så mye gull at det var verdt turen. Men en tur er en tur. Hallo, lille kanin. Hei du. Om du er en liten babykanin? Ja, det tror jeg du er. Så her har det vært. Hvor er mammaen og pappaen din henne da? Der borte, ja. Han hadde ikke lov å snakke med fremmene. Skal vi se. Det er absolutt ingen ting å dette ned i her. Det er som folk sier, dette er et av de kjedeligste landskapene som finnes i hele Mojang-verden. Og vi kommer aldri i livet å finne tilbake igjen der vi kom ifra. Skal vi se om vi skal sette opp faklene oppi der. Her skal vi sette dem oppi. Så kanskje vi finner veien tilbake. Vi har aldri funnet veien tilbake før. Det har faktisk ikke skjedd ennå. At jeg har funnet veien tilbake helt uten å bruke koordinater. Det har aldri skjedd. Men det må vel skje en gang det også. Der borte er det slettet. Og her har vi vel egentlig prøvd å gå en gang, og så funnet ut at hvis du går langt nok, og så går til høyre, så kommer du rundt til der, til Barcelona-tårnet før eller siden. Var ikke det her det? Hei! Det var jo sånne små også. De som jeg kaller for høner eller kyllinger, og som egentlig er gjess, fordi at de stort sett bare svømmer overalt. Det er sånn amfibiehøner er det. Ja. Amfibiehøner, og her er det en slette. Og der er absolutt null caves. Dette er en av de kjedelige slettene, hvor det er null caves og en brod med hav. Nå skal jeg røpe en hemmelighet til alle dere dyr som er samlet her. Både kua, det er ikke noen kua, det er hester her. Jeg kunne ha ridd, men jeg har ikke gulleplene mine med meg. Og jeg hadde ikke råd til å bruke gullete epler heller. Og ikke har jeg, jo sal har jeg hjemme. Jeg har en ekstra sal. En sadel, the saddle. Hei du, det var en Øy, le.
Jo, det var det jeg skulle røpe til alle disse dyr som samlet her. Dette ligner på en plass jeg har vært før. Alt ligner på en plass jeg har vært før, da, men. Og det at vi skal ikke reise med båt. Vi har reist nok med båt, og det en litt ensformig, dette også en ensformig ting, da, men det en litt ensformig ting som går ut på at jeg forsøker å holde rede på om jeg seiler langs med kysten, eller om jeg har kommet forbi en ny øy. Og så må jeg hele veien se etter monsterfisk med laserstråler og templer under vann. Og det blir jeg veldig oppkraft av, og holder ikke rede på hvor vi reiser henne. Ja vel, nå har vi sikkert gått i en sirkel øyeblikk. Og der der en ørken cave, og de har jeg ikke noe tro på, men vi kan ikke la være å sjekke den. Den gikk ned på den ene siden og opp på den andre siden. Den ørken caven her, den går bare ned og ikke opp igjen, og begge to var grønne. Ekstremt grønne. Og hver gang jeg ser en kaktus, så tror jeg at det en creeper. En creeper, tror jeg den. Se der, den forsteiner den vegetariske creeper. Han stikker i hvert fall, men den eksploderer ikke det minste. Ja. Man nesten ikke spist. Nå kjente jeg at det var tungt å gå. Spise. Disse turene har lett for å bli ganske mislykket ganske fort. De blir liksom ikke mislykket etter en stund. De morsomme de første 5 minutterne, og så blir de litt kjedelige etter hver, sånn som ting skal bli. Nei, de kjedelige helt fra starten av. Disse turene mine kjedelige konstant. De kjedelige. Og jeg som egentlig egentlig så liker jeg ikke så godt å reise, men i Minecraft så synes jeg det kjekt å reise, fordi at en kommer fort av gårde, relativt fort, og så det masse rart å se på, og det litt sånn avveksling fra å gå hjemme og bygge idrettsanlegg på tunet. Og nå har jeg en mistanke om at man har gått i sirkel, for det den vanligste retningen som finnes i Minecraft, det å gå i ring. Det har vi konstatert før, og der der en slags hula. Vi skal ta og sette opp retningen, sånn at vi går i den retningen vi har tenkt å gå når vi kommer opp igjen fra denne hula. Hvis vi kommer opp igjen fra denne hula, fordi at først må vi grave oss ned. Med senga selvfølgelig. Sånn. Den måtte vi hogge. Her. Hogge. Sånn. Ok, og det veien opp igjen, så det setter vi 2 fakler. Så skal vi ned her og lete etter gull. Egentlig føler jeg meg litt dumme når jeg går ned her for å lete etter gull, for jeg tror det finnes en slags uskreven eller skreven regel om at under ørkener finner du aldri gull. Det tror jeg nå. Jeg tror det umulig å finne gull under ørkener. Gull, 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 gull. Jeg forsøker å jinxe mitt egen uflaks ved å si at det ikke finnes gull her, for da skulle det vise seg at det fantes gull her likevel. Men det gjorde det ikke. Overhovedet ikke hvor mye jeg har 56 kull, mer enn det trenger jeg ærlig talt ikke dra på. Vel,
Vi skulle jo hatt bedre vett enn å gå ned i ørkenen. Her da er det heller ikke gull. Det er ikke bare at det er ikke gull, det er ikke mobs engang her. Nå kommer lenger ned. Nå må vi snart lage flere fakler. Nei, den var slutt. Og her da. Alt for høyt oppe til at det kan være gull, ja. Alt for høyt oppe. Oi. Jeg kommer jo allerede å finne veien tilbake igjen, men det får vi bare tåle. Sånn. Og sånn, og nå blir episoden for lang og. Og nå hadde jeg ikke flere. Det er nå det skal komme en bråd med. Det er nå det skal komme en båt med mobs med, så jeg holder på å lage fakler. Sånn. No, her var heller ingenting. Vi skal aldri mer gå ned i en cave i ørkenen. Der var det bare en dumme flaggemus. Og opp igjen, det er jo selvfølgelig kjempeenkelt for sånne som er så flinke til å sette, og der er det blitt natt. Og vi går ikke opp i ørkenen om natten. Det samler seg så utrolig mange monstre, og jeg liker best å ta i hvert fall ikke mer enn to monstre av gangen. Her skal vi opp. Sånn, og så skal vi hogge den. Og så skal vi gå opp, og her, da er det en haug. Ser du det? En haug med creepere. Skal vi prøve å ta dem med. Hvor ble de av? Den ene de sporene, eller har gått bak meg. Den gjør ikke noe gale. Å nei, de var der alle sammen. Hei! Sånn. Pling plong og krøtt og greier. Nettopp. Det var deg. Sånn. Og da har vi antagelig holdt på så lenge. Vent litt. Der borte er de. Der er faklene som jeg satte opp. Enda mer krøtt. Er det plass til det da? Nei. Vi må hive masse stein her. De kommer til å gå tilbake igjen. I know. Vi fikk alt steinen tilbake og ikke kryttet. Ok. Vi gjør et nytt forsøk. Krytt må vi ha. Der borte er faklene våre, og der er det mobs i vatten, og det var folksomt her. Sånn, den veien vi skal gå, men vi skal øyeblikk avslutte dette pinlige lille greia, og så skal vi i stedet se hvor vi kommer hen når vi går denne veien. For det kommer helt sikkert til å gå veldig dårlig. Det var ikke creepere, det var kaktuser. Ok, da skal vi ta en pause her, og så skal vi gå videre neste gang, og så skal vi angre alt.